Kapittel 3, episode 3. Don't leave me. The factory. Ok, salt skal vi ikke komme bort til det. Kan jeg bare komme opp, vær snill? Ikke det, nei. Flyvende rotter! Au. Ja da! Kaffepause. Å, dæven. Å, dæven. Oi, oi, oi. Nei! Fokkeren. Kan jeg hoppe rundt om råd? Nei. Lite hopp, lite hopp. Stort hopp, stort hopp, stort hopp. Ok. Au. Spider-Man, those were the Spider-King. Å, den her, ja. Å, den er morsom. Den er morsom. Sånn. Oi, da. Det er nøkkel for å komme inn i Warpzone. Ok. Hvor er nøkkelen? Hvor er nøkkelen? Hvor er nøkkelen, da? Hæ? Hvor er nøkkelen her? Ok. Hvor... Var det nøkkelen jeg så der? Der var nøkkelen! Fett. 1, 2, 3, hopp! Nei. Hvor mange forsøk kreves det, mon tro? Ah, er det noe sak? Svaret er nei. Det er ingen sak. Nei! Ok, det klarte jeg ikke. Nei! Ok. En gang til. Ok. No stress. Uptown girl! You believe in an uptown world. She back! Se her da, har du sett på maken? Nei, det har du ikke. Det har du ikke. Switch, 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 switch. Jump! Ja da! Nei! Nei, men Mattis! Du får skikkelig rakka fart. Ikke nok. Jeg er tilbake! Missile, au! Treffer meg. Treffer meg. Hakke sjans. Hakke sjans. Hakke sjans. Oppi den. Hakke sjans. Hakke sjans. Hakke sjans. Hakke sjans. Se på meg. Se på meg. Klikke treffer meg. Klikke treffer meg. Au. Du klarte å treffe meg. Ok. You ain't got a chance, bruh. Ok. Nei! Ja da! Å, jeg liker det spillet her så godt. Ah! Nei! Au, ikke hoppe inn i raketten, Mathis. Det er sjelden smart. Ok. Det enkle er ofte det beste. Oi, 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 oi. Ok, dette er cannabalt. Hashtag cannabalt. Ah! Den, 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 og au. Ah! Det er jo ikke noe problem. Oi! Nei! Move out of the way. Dette her, ok, dette her er level design. Dette her er oi! Rett og slett så bygger du jo din egen død ved å bevege deg oppover her. Fordi hver gang du toucher en av de klossene, så forsvinner den jo. Og for hver gang du er synlig for rakettene, så skyter den, og da ødelegger den sannsynligvis også en blokk ved å treffe blokka. And we're rolling and we're moving and we... And we're rolling and we're moving and we're going down the hill. Ah! Nei! Jeg er så stressa! Ja da! Nei! Åh! Herregud! Mattis! Kan du dri... Au! Det var ikke noe artig lenger. Ja da! Hahahaha!